Alexander Ødegaard. Du kan være presis. Kommer innløpende i hvert fall. Nian, det flere spillere. Og på bakerste 2-0 til Viking. Vidar Nisha. I vill meste der inne i feltet Viking. Ove Røsler lar ikke akkurat følelsene skynde igjennom. Han nok en lettet og glad mann. Vidar Nisha har fått sjansen fra start i dag, og takker for tilliten.